Anvendt statistikk. Kapittel 7. Statistisk inferens. Steg 4. Statistisk modell. Så vi ser på det fjerde og siste steget om statistisk modell, og startpunktet er sannsynlighetsteori, som i ideell verden der vi kjenner P. Det gjør vi ikke i virkeligheten, derfor så får vi da flere steg for å finne sannsynlighetsfordelingen. Så det fjerde steget, det er å formulere en modell for hvilken sannsynlighetsfordeling som beskriver den stokastiske aspektet ved forsøksrekken, og dermed også populasjonen. En slik hypotese kalles da en statistisk modell for forsøksrekken, og det er det den fjerde og siste steget dreier seg om. Så la oss starte med å definere det vi mener med en statistisk modell for en forsøksrekke. Vi har en statistisk forsøksrekke med et utvalg med n antall forsøk. Og vi antar at vi har da stokastiske variabler som er IID. Det betyr at de er identical independent distributions, altså uavhengige og identiske fordelinger. Så alle forsøksvariablene har da den samme uavhengige vekta, den samme uavhengige sannsynlighetsfordelingen. Det har også X-en, som er den tilhørende populasjonsvariabelen, det har også den samme tilhørende vekta, samme tilhørende sannsynlighetsfordelingen. En statistisk modell for forsøksrekken, det er da at både forsøksvariablene, som er disse her, og de tilhørende populasjonsvariabelen, som er altså den der, de har da utstyrt med en og samme vekt, som vi generelt kaller bare P, som er da sannsynlighetsfordelingen, vekta. Og det er litt abstrakt av denne definisjonen her, og litt generell, men det er da vekta som hver enkelt av disse sannsynlighetsfordelingene er utstyrt med. For en stokastisk variabel, husker vi, var utstyrt både med en vekt og en verdi. Altså hver verdi i sannsynlighetsfordelingen har en tilhørende vekt, en tilhørende sannsynlighet for at den verdien til den stokastiske variabelen skal inntreffe. Og den vekta, eller sannsynlighetsfordelingen, det er det vi kaller P. Der lille teta er da element i store teta, som er da, og X er element i V, der V er verdimengden til de stokastiske forsøksvariablene. Og der P av teta er da en parametrisk familie med sannsynlighetsfordelinger med tilhørende verdimengde V. Og der store teta er da parametermengden, det vil si de mulige verdiene som parametrene kan ha. Ok, det var veldig abstrakt, men vi skal konkretisere det i noen eksempel, hva vi mener med da både lille teta og store teta parametermengden. Så det betyr at parametrene er innenfor denne parametermengden her nå. Abstrakt, ja. Og nå ser vi at vi trenger ting fra det vi lærte fra mengdelære, men vi skal konkretisere det i noen eksempel som gjør at det blir mer håndterlig. Og vi går rett på eksempelet da, med statistisk modell. Og det er da samme forsøksrekk som vi har sett på tidligere, med 100 tilfeldig valgte pasienter, som fikk et nytt legemiddel, og så observerte vi om pasientene ble friske eller ikke. Så det er det samme eksempelet, gjennomgående eksempelet, vi fortsetter med også nå. Og da hadde vi en stokastisk variabel X, som er da, der hvis den var 1, så betyr det at pasienten nummer I, hva er I-en der nå da, er frisk, og sannsynlighet for at det skjer er P. Og den er 0 hvis den ikke blir frisk, og sannsynligheten for det er 1 minus P. Og da er spørsmålet, hva er den stokastiske modellen for forsøkene beskrevet av de stokastiske forsøksvariablene X1, X2 opp til X100 og tilhørende populasjonsvariabel X? Svar. Jo, da husker vi at for X-en så hadde vi følgende tabell av enere og nullere, som var da vår forsøksrekke. Og så tok vi og plottet dette her og laget et stolpediagram, og da fikk vi dette her, eller et søylediagram som det også kalles. Da fikk vi dette her som resultat, og da ser vi jo at dette her har to forskjellige verdier, nemlig 0
og 1. Og sannsynligheten for at det har en ener er da 0,88. Og sannsynligheten for at det har en nuller er da det samme som 1 minus p, eller da 0,12 i dette tilfellet. Så da ser vi at dette her er faktisk en Bernoulli-fordeling. Og det er det som er den statistiske modellen her, nemlig en Bernoulli-fordeling. For det er det vi lærte om i kapittel 4, at det er da en fordeling som kan ha to mulige utfall, ja eller nei, eller i dette tilfellet her da, 1 og 0. Og da, la oss ta nå den generelle definisjonen som vi hadde tidligere. Så den P-en i dette tilfellet her, det er da Bernoulli-fordelingen. Og den tetaen i dette tilfellet her, er da P-en, for det er parameteren vår. For her har vi da parameteren, er da 0,88. Og det er parameteren vår, som er da et tall mellom 0 og 1. Så la oss da konkretisere dette her enda mer. Og si at i det tilfellet her da, så ser vi at den P-en her kan generelt være dette. Det kan være den. Det kan være den. Eller det kan være den, eller noe annet. Det kan også være, jeg trenger ikke være noen av disse her i hele tatt, det kan bare være en annen sannsynlighetsfordeling, så det her P-en er generelt. Men spesielt da, så kan det være en av disse her, og i vårt tilfelle så ser vi at det er denne som P-en vår er i vårt tilfelle, for da er den P-en er den her. Så det, da ser vi at den statistiske modellen i vårt tilfelle, det er da P-en generelt da, det er da en Bernoulli-fordeling. Og hva er da parameteren? Jo, parameteren theta, det er i vårt tilfelle P, som er da en sannsynlighet, og som må da ligge mellom 0 og 1 et sted, og i vårt tilfelle så er det 0,88. Så da ser vi da hvordan vi spesielt ser på en Bernoulli-fordeling, konkluderer med at det er en Bernoulli-fordeling for våre x-er. Hva så er, og, men verdimengden, det er da alle de verdiene som x-en kan ha, men x-en kan jo ha bare to verdier, nemlig 0 og 1, og derfor så er det her en mengde med krøllparenteser 0 og 1. Det betyr at det er ikke alle verdier mellom 0 og 1, det er det ikke. Men det er da bare to mulige verdier, nemlig 0 og 1, sånn som dette her. Og da familien vår her nå, det er den her som er da den her nå, det er da familien av Bernoulli-fordelingen med parameteren theta, som i vårt tilfelle da er p. P-en vår her, parameteren, er 0,88. Og hva er det her? Jo, det er parametermengden, og det her er da, det vil si alle mulige verdier som parameteren P kan ha, som er da en verdi mellom 0,1. Ja, det er sant at nå er 0,88 her, men i vårt tilfelle, eller P-en da, for Bernoulli-fordelingen, er da et intervall mellom 0 og 1. Så det her er et intervall, altså verdimengden som P-en kan ha. Det kunne også vært noe annet, men det er et tall mellom 0 og 1. Så det her er et intervall, altså det er uendelig mange tall da, som ligger mellom 0 og 1. Mens det her er bare da en mengde. Det er også et intervall, da, en mengde, men det er bare to tall. Nemlig 0 eller 1, mens intervall er da uendelig med tall i prinsippet. Det kunne vært 0,81 kunne det vært. Slik at p-en her er en parameter som må være mellom 0 og 1. Mens verdiene til de stokastiske variablene, de må da ligge mellom 0 og 1. Så det ene er verdimengden, altså hvilke verdier x kan ha. Det der er de verdiene som parameteren kan ha. Så det er viktig å skille på hvilke verdier x kan ha, og hvilke verdier som parameteren kan ha. I dette tilfellet så er det suksessansynligheten b, som er parameteren. Som generelt da kalles theta. I den generelle definisjonen. La oss ta et nytt eksempel, nemlig statistisk modell for Y-an. Altså, vi gjør fortsatt da, forsøksrekker med 100 pasienter, og som fikk et nytt legemiddel, og Y. Y, det er da effekten legemiddelet har på pasienten nummer Y, som er da et tall mellom 0 og 1.
Og da spør vi spørsmålet, hva er den stokastiske modellen for den stokastiske forsøksvariabelen Y1 til Y100 og en tilhørende populasjonsvariabel naken Y? Jo, da husker vi at det her er jo resultatene vi hadde for Y-ene, og det var da ikke nuller og enere som X-en var, men Y-ene er da bare et tall mellom 0 og 1, så si hvor stor effekt hadde medisinen. Hadde det 90% effekt, eller hadde det 94% effekt, eller 78% effekt? Så det er en annen stokastisk variabel. Og vi skal finne den statistiske modellen, hvordan fordeling den har. Da husker vi at vi fikk resultatet her, og nå ser vi nesten med en gang, for den røde her ser vi. Det ligner jo innmari mye på en normalfordeling. Så hvis vi har gjort enda flere eksperiment her nå, og gjort enda mer finmaska inndeling av intervaller, så vi har fått nærmere og nærmere her en normalfordeling, og vi ser at dette her er ikke så langt unna sannheten det heller, selv om vi bare i anførselstegn hadde 100 pasienter, så ser vi liksom konturene av en normalfordeling allerede på den lille eksperimentet vi har gjort med 100 pasienter. Med andre ord, den statistiske modellen er i vårt tilfelle en normalfordeling. Og da ser vi her nå at hvis vi da tar her den generelle definisjonen, generell definisjon, så så vi at da er den p-en i vårt tilfelle, det er da den der, n vår. Og da ser vi at i vårt tilfelle altså er det den der, for nå ser vi at det er en normalfordeling, ser vi, som er n som da blir p-en. Ja, men da skriver vi det på den måten der, at vi skriver ikke p da, da skriver vi n, for det er en normalfordeling. Og da, folkens, ser dere også, hva er da tetaen i vårt tilfelle? Jo, tetaen i vårt tilfelle, det er jo da mi og sigma, så det er to parametre her nå. Så den der tetaen i vårt tilfelle, det er da to parametre her nå. Og da ser vi også det at den første av dem, den kan ha alle mulige verdier, for saken er det at når vi tilnærmer den opprinnelige, diskrete fordelingen her, hakkete fordelingen her nå, med en normalfordeling som er kontinuerlig, prisen vi betaler da, at de her går egentlig til uendelig bortover her, bakom mitt eget bilde, og den går bortover til uendelig, sånn som dette her. Selv om det høres rart ut, at du kan ha negative frekvenser, jo, de er eksponensielt liten da, som vi ser, for vi gjør faktisk en tilnærmelse da, og sier da at det her, vi modellerer det, og gjør en tilnærmelse da, med en normalfordeling, sånn som dette her, og prisen vi betaler da, er da at vi får disse her halene som går ut uendelig. Så faktisk, forventningsverdien kan i prinsippet ha alle mulige verdier, mens, så her folkens, den sigmaen der, som er altså et mål på hvor brei den her er, så det der er sigmaen. Den kan bare ha R+, altså kan bare ha positive verdier. Så det går ikke an å snakke om negative bredde på en normalfordeling. Så den minste den sigmaen her kan være, det er 0, og da er det bare en peak opp, sånn som dette der. Det er nesten som en delta-funksjon, som det heter. Men da ser vi at sigmaen her, det har en R+, og det er bare den positive delen av den reelle tall-linja, som parametren til sigma. Så da ser dere hva altså denne parameter theta er, som var litt abstrakt, det er jeg enig i. Hva den er i vårt tilfelle? Jo, den er faktisk to parametre, my og sigma, for det er to parametre som karakteriserer normalfordelingen. Og vi ser da at det er også hypergeometriske fordelinger, så er det tre parametre som karakteriserer. Geometrisk er det 1, binomisk 2, uniform 2, eksponensialfordeling 1, lambda, og så videre, og gammafordeling er det alfa og beta, og så videre, og så videre. Og der er det ny som har da en frihetsgrad. Så det er den tetaen her nå, hvilke parametre som den stokastiske fordelingen er utstyrt med. Da ser vi at det der da, som er altså hele det litt vanskelige dyre uttrykket der nå, det er da familien av alle normalfordelinger med parametre my og sigma. R, det er da verdimengden til de stokastiske variablene, og y her nå, det er et tall mellom 0 og 1, men
Siden vi nå har gjort antakelsen og tilnærmelsen at vi har sett på det som normalfordeling, så en del av prisen vi betaler er det at det kan være alle mulige y-verdier i teorien. Men saken her er det i praksis null, fordi at det er såkalt eksponensielt liten. Men likevel da, så høres det rart ut, siden du er i utgangspunktet bare mellom 0 og 1. Og likevel da, så kan verdien til de stokastiske variablene, når de er normalfordelt, så er da verdien i prinsippet hele reelle aksen, for den kan gå da til uendeligheten både ene veien og andre veien, altså bakom bildet her, om du vil. Og det er på en måte den prisen vi betaler når vi går fra en diskret fordeling til en kontinuerlig normalfordeling i dette tilfellet. Men i praksis så er det bra likevel, for her er det så ekstremt nære null at vi kan i praksis si at det er null, men i teorien så er det verdimengden av hele reelle akse. Dette er en litt sånn finurlig sak med det her med kontinuerlige fordelinger som er litt vanskelig å strider mot intuisjon, det strider mot magefølelsen, at liksom, de kan ha alle mulige verdier her nå, selv om de i utgangspunktet kan bare bli frisk mellom 0 og 1, mellom 0 og 100%, så kan det likevel være minus 2000 her nå. Ja, men det er såkalt eksponensielt lite da. Så det er en del av den rare overgangen fra å gå fra en hakkete diskret fordeling til en kontinuerlig fordeling, i dette tilfellet normalfordeling, som virker litt rart, men det er sånn det faktisk er. Så ser vi også parametermengden her. Den er R kryss R, for den første da henspiller til myen, og den andre tyngdepunktet, og den andre tilhører da standardavvike sigma, og den har en pluss ved seg, for det at som sagt, den bredden her, den kan bare da være positiv, eller, ja, kan bare være positiv, null eller større enn null. Da oppsummerer vi denne videoen her med sannsynlighetsteori, der vi i en ideell verden kjenner fordelingen. Men det gjør vi ikke i den virkelige verden, så det er dette her som er den store saken i vår sammenheng. Og vi holder på med steg 4. Men det vi ønsker å finne da, til sjuende og sist, det er sannsynlighetsfordelingen. Og det er det vi har gjort nå i det fjerde og siste steget. Vi har funnet sannsynlighetsmodellen, det betyr å finne den der sannsynlighetsfordelingen som en stokastisk variabel er utstyrt med. For har vi den, da har vi i praksis det vi kan be om, for da kan vi regne ut det vi måtte ønske av både lokaliseringsmål, forventningsverdier og standardavvik og varians. Da har vi det aller meste, så kjenner vi den, så er vi på en måte i mål. Og det, den der finner vi ved hjelp av en statistisk forsøksrekke. Der steg 1 var å først gjøre tilfeldig utvalg. Steg 2 var å gjennomføre forsøksrekken. Steg 3 var beskrivende statistikk, deriblant mange sånne nøkkelstørrelser og nøkkeltall. Og til slutt var det statistiske modellen, som er det vi har sett på denne videoen her. Og det er det dreier seg om, å vite hva de statistiske, stokastiske variablene er utstyrt med. For eksempel er Bernoulli-fordeling med visse parametre P, eller det kan være normalfordeling med visse andre parametre, da, my og sigma. Så det fjerde og siste steget, det dreier seg altså om å finne denne, eller denne, altså den generelle sannsynlighetsfordelingen som er stokast, som de stokastiske variablene utstyrt med. Det er det den statistiske modellen, fjerde og siste steget, dreier seg om.